Det er valgår i år, og med utgangspunkt i bøker om partilederne våre har vi denne gangen kommet til lederen for Arbeiderpartiet og vår egen statsminister. Hjertelig velkommen til deg, Jens Stoltenberg. Tusen hjertelig takk. Ja, tusen takk for at du tar deg tid i en veldig travel hverdag, både som statsminister og nå midt opp i valgkampen. Hvordan får du dagene til å gå sammen for tida? Nei, altså nå går det veldig ett, så jeg får dem egentlig ikke til å gå helt ihop. Jeg føler alltid at jeg egentlig skulle hatt noen timer ekstra, men jeg er jo som levd med et sånt liv lenge. Det er helt frivillig å være statsminister i Norge, og det er frivillig å være med i valgkamp, og jeg klager ikke fordi jeg føler at jeg driver med viktige ting, og vi har masse fantastiske mennesker rundt meg. Og så kommer jeg rundt i landet og ser mye, og det setter jeg pris på. Vi kjenner deg jo som statsministeren vår, Jens Stoltenberg. Men hvis vi skal beskrive deg selv med egne ord, hvem er egentlig Jens Stoltenberg? Jeg tror at Jens Stoltenberg er en person som egentlig er mer opptatt av litt sånne, hva skal vi si, myke, nære, menneskelige ting. Jeg oppfatter meg som et et mykere menneske enn det jeg kanskje framstår som i offentligheten. Og det er nok fordi at jeg jo som statsminister, som sosialøkonom av yrke, kanskje ofte framstår som mer sånn saklig og rasjonell, på godt og vondt, enn det følelsesmennesket egentlig opplever at jeg er. Så det er mer følelser, tror jeg, og mer menneskelighet i den Jens som jeg kjenner, enn den Jens som framstår offentlig. Og det er ikke noe galt i det, for det er to forskjellige roller. Men den ene siden er mye mer kjent enn den andre. Vi har jo tatt utgangspunkt i denne boka, dette portrettet som jeg skrev av deg med Tor Viksveen, som du har bidratt ganske mye med. Han beskriver jo oppveksten din som en del av en noe uvanlig familie. Hvordan husker du når du tenker tilbake? Altså, jeg husker som en veldig lykkelig barndom. Jeg har bare gode minner, men det har nok dels med at jeg hadde en god barndom. Men dels så tror jeg at jeg er laget som menneske, at jeg husker det fine og glemmer det triste. Så i den grad det var mørke og triste ting i min barndom, så har jeg fortrengt det. Og så husker jeg det gode. Men jeg levde jo et liv i de første årene da vi flyttet mye. Vi flyttet fra Norge til USA og fra USA til Beograd, fra San Francisco til Beograd, Jugoslavia. Og så ble jeg veldig alvorlig syk. Moren min og faren min var en veldig alvorlig ulykke og fikk noen sånne sykehusinfeksjoner. Husker du noe fra den ulykken? Ja, jeg husker det at jeg var på et sykehus i Beograd, og at jeg skjønte at det var farlig. Og det var også sånne glassprøyter som jeg var veldig redd for. Det var jo, liksom, Jugoslavia 1963 var u-land, det var dårlig forhold. Så jeg ble veldig syk av å være på sykehuset. Og så til slutt så greide jeg å få meg til Norge, og da, etter noen operasjoner og litt sånn, så overlevde jeg. Det husker jeg som et dramatisk ting i mitt liv. Og så husker jeg jo at når vi kom tilbake til Norge, så var det kanskje litt trist del av min barndom. Jeg var åpenbart ganske usikker. Jeg stammet, og jeg slet litt med å bli en del av et miljø eller få venner. Men så forsvant stammingen. Og så ble du statsminister til slutt? Ja, det er veldig rart, egentlig. Jeg tror ikke det er mange, altså jeg, når man så meg som 7-8-9-10-åring, så tror jeg veldig få mennesker trodde at jeg skulle bli statsminister, og hvertfall ikke jeg. Fordi jeg var en, da tror jeg framstod som i hvert fall på mange måter litt usikker kar, og i hvert fall ikke spesielt utadvendt, og i hvert fall ikke flink til å prate. Men jeg hadde en lærer på skolen som het Christian Smith, som ga meg selvtillit og varme og lot meg være meg. Det tok lang tid før jeg ble særlig flink til å lese og skrive og sånn. Men på et tidspunkt så knakk jeg den koden, og da kom det ganske fort. For du gikk på Steinerskolen. Ja. Ja. Hvordan opplevdes det? Altså, jeg har veldig gode minner fra Steinerskolen. Og jeg tror at jeg havnet der litt sånn ved tilfeldighet ved at mine foreldre, vi kom fra utlandet, både søsteren min og jeg slet litt med å tilpasse oss, og så valgte den skolen for å prøve noe annet. Tror at det var viktig for meg. Jeg tror at det var en skole som lot meg være meg. Og jeg tror nok forskjellen mellom den offentlige skolen og Steinerskolen den gangen er større enn nå. Nå tror jeg de offentlige skolene har blitt likere Steinerskolen på den måten.
Og så har jeg lyst til å undersøke at Arbeiderpartiet alltid hadde ment at vi skal ha plass for den type skoler. Kristne, alternativ livssyn, alternativ pedagogikk. Så det er en del av det mangfoldet jeg er glad for at vi har i Norge, og som Steinerskolen var viktig for meg i hvert fall. Ja. Faren din hadde jo en tradisjon å ha noen spesielle frokostgjester, og disse frokostmøtene hans er ganske legendariske. Ja. Husker du noen spesielle møter fra barndommen i den sammenhengen? Ja, det gjør jeg. Altså, jeg husker jo noen av de liksom mest alle kjente. Jeg husker Nelson Mandela. Da bodde riktig nok ikke jeg hjemme, men jeg kom innom for å hilse på han. Og han var hos Thorvald. Thorvald, altså faren min, jeg kaller han Thorvald, han hadde jo vært med på å hjelpe ANC i Sør-Afrika helt tilbake på 60-tallet. Og jeg tror nok at og Norge hadde gjort det. Og sånn sett var når Nelson Mandela kom til Norge, så tror jeg han følte veldig, han sagt også mange ganger etterpå, at han følte han kom til et land som virkelig hadde verdsatt han. Så det, jeg husker selvfølgelig det. Så husker jeg andre sånne frigjøringsledere fra det sørlige Afrika. Det var mye den kampen mot apartheid, det var Frelimo i Mosambik, og da dette var koloniland. Så husker jeg Kofi Annan. Han kom og spiste der lenge før han ble FNs generalsekretær. Og den type mennesker. Så husker jeg masse mennesker som ikke har blitt så kjente, men som har vært med i politikk og samfunnsliv. Og det er fantastisk hyggelige frokoster. Og når vi bodde hjemme, så var vi noen gang med. Men det er jo, hva skal vi si, Thorvald er selv opptatt av veldig enkelt. Han går og kjøper noe brød eller noe julekake, og så er det sånne syltetøyglass med lokk på, som han skrur av lokket. Og så noen gang så er det gjetost, og hvis det er riktig avansert, så er det noe sånn makrell i tomat. Og det er et par av de utlendingene som sliter litt med den makrellen i tomat. Men det er varme, det er samtale, det er kaffe, og det er hyggelig, og det er hjemme hos folk, ikke sant? I stedet for å komme på et hotellrom eller på et møterom, så er det å komme hjem til Thorvald er uformelt og personlig. Ja. Er det noe du har videreført selv, er det til det? I noen grad, men ikke på samme måte som Thorvald. Det er noe med den måten Thorvald gjorde det på. Pluss at jeg bor nå i en statsministerbolig, og det er fint. Og der har vi frokoster. Men da blir det med en gang litt mer formelt. Mens det er det at det er så utrolig uformelt og åpenbart hjemme. Og det er ikke alltid like ryddig, og det er ikke alltid like shina. Og jeg tror nesten det gjorde det litt ekstra nært. Etter Steinerskolen så gikk du jo på Oslo Katedralskole, og der traff du en spesiell person. Der traff jeg Ingrid Skjulerud, som jeg i dag er gift med. Og måten vi ble egentlig sammen på var at jeg var veldig aktiv i politikk og sånn da allerede, og stilte til valg til det som heter Norges Gymnasiatsamband, landsmøte. Skolen skulle sende en pluss en varamann. Og jeg tok det som en selvfølge at jeg skulle bli valgt. Og stilte opp og holdt en tale, husker jeg, gymsalen der, til alle elevene om hva jeg skulle ta opp og elevenes vilkår og sånn. Og så reiste seg en motkandidat mot meg, og det var en veldig søt jente da, som het Ingrid. Og hun vant over meg. Så hun ble sendt som delegat, jeg ble hennes varamann, og da var vi sammen i Trondheim. Dette var altså i 77. Og det var egentlig begynnelsen på vårt ekteskap. Mm. Hvordan er det å være ektepar og statsminister og kona, og hvordan får dere den hverdagen til å gå? Altså, det er jo, altså for det første tror jeg at det er jo en spesiell livssituasjon, fordi livet preges jo av mye arbeid, livet preges av mye offentlighet, og selv om jeg prøver liksom å legge jobben fra meg, så er det klart at den er litt der, og jeg er jo litt på vakt hele tiden for at det kan skje ting. Jeg er tilgjengelig, så det er noe der hele tiden. Men ellers så tror jeg vi har prøvd å leve et mest mulig normalt liv. Nå er det at barna har flyttet hjemmefra, så nå er det på en måte enda mindre familie, fordi vi er bare to. Og det synes jeg egentlig er en ganske dramatisk endring i livet. En endring i livet er veldig undervurdert. Altså, da vi fikk barn, så var vi veldig forberedt på at nå skal skje noe dramatisk og nesten litt skummelt å bli pappa og mamma. Men det at barna flytter hjemmefra er nesten like dramatisk, men man blir tatt litt på sengen av det å plutselig sitte der. Men jeg tror vi har jo levd med at jeg har vært politiker i offentligheten egentlig, ja, i hvert fall siden jeg ble nestleder i Arbeiderpartiet og statsråd i 1992-93. Mm. Men det står i boka at det er du som handler inn maten i familien.
Altså, jeg mener selv, men det kan du spørre Ingrid om en gang, det at jeg relativt god til å... jeg er vokst opp i en familie hvor vi gjorde masse husarbeid og sånn. Jeg hadde en mor som var veldig... Altså, eller, min familie var sånn. Og jeg, altså, jeg har ikke noe mot å handle, og jeg liker å lage mat. Men det er klart det varierer litt hvor mye tid jeg har. Men jeg har ikke noe mot det. Hvem er det som er sjefen hjemme da? Nei, det er vel Ingrid, men jeg får lov til å sjefe for de tingene jeg driver med. Altså, jeg mener, lager jeg middag, så lager jeg middag. Da bestemmer jeg da, hva det er til middag. Og handler jeg, så handler jeg. Så det er jo litt sånn. Du nevnte jo at du tidlig var politisk interessert og engasjert. Husker du sånn ser jeg når den politiske interessen og bevisstheten våkna? Altså, det gikk veldig gradvis for meg, men det begynte jo på en måte i ungdomsskolen. At jeg var sammen med venner, og ikke minst søsteren min, Camilla, tok meg med inn i det vi da kalte solidaritetsarbeid. Og det er sånn 70-talsord, men det handlet om blant annet arbeidet i forhold til mot apartheid, altså for Nelson Mandela og alle de som slåss mot raseskillet i Sør-Afrika, Vietnamkrig. Jeg har jo noen gang tenkt at det ikke er gjennom foreldrene mine, men at det var liksom en selvstendig vurdering. Men sannheten er selvfølgelig at jeg kommer fra et veldig politisk hjem, og at jeg kommer fra et sosialdemokratisk hjem. Og det er klart at det, selv om jeg luktet på noen andre partier og sånn, så er det ingen tvil om at jeg kommer fra en sosialdemokratisk familie, og det bidro til at jeg havnet i AUF og Arbeiderpartiet. Ja. Så du vurderte andre partier altså? Ja, altså blant annet søsteren min, for at hun var sammen med en som var lenger til venstre, og jeg gikk på noen, husker jeg, noen studiesirkler og tenkte liksom at jeg skulle ha et lite ungdomsopprør, men det varte ikke lenge. Jeg havnet da jeg var 14 år gammel i AUF, som jo var i veldig opprør til Arbeiderpartiet egentlig. På den tiden var AUF uenig med veldig mye av det Arbeiderpartiet stod for, men likevel var innenfor familien. Stemmer det at du skulket skolen for å være med på det første landsmøtet? Ja, jeg ble veldig opptatt av politikk, så jeg husker jeg skulket skolen for å være på landsmøtet. Jeg satt opp på det galleriet, og da var jeg vel 14 år, og så på landsmøtet i Arbeiderpartiet. Og det var jo sånne folk som Einar Gerhardsen og Trygve Bratteli og sånne mennesker som den dag i dag jeg er glad for å ha sett være sentrale politiske mennesker som formet det moderne Norge. Hvem er det som har vært ditt politiske forbilde da i... Så jeg har sluttet å ha politiske forbilder, fordi jeg synes ideen om å ha forbilder er litt sånn, det er litt feil at man skal kopiere noen. Men jeg har latt meg inspirere av mange. Og det er klart jeg har latt meg inspirere av Gro Harlem Brundtland. Fordi hun er en enestående person. Fordi hun har utrettet så mye. Og fordi jeg vokste opp i hennes tid. Altså jeg kom med i Arbeiderpartiets ledelse da hun var leder og statsminister. Jeg ble statsråd i hennes regjering, så jeg har jobbet tett med henne og lært mye av henne. Hva er det du har lært mest av Gro da? Det jeg har lært er at man må være, altså at sakligheten vinner, at du må gjøre leksene. Jeg husker jeg var statsråd, og jeg var 34 år og var liksom litt spent på det, og jeg ble innkalt til sjefen Gro, og hun skulle ha en kort samtale med meg om liksom hvordan det var å være statsråd. Og da sa hun egentlig at du må gjøre leksene dine, Jens. Du må lese papirene, være forberedt og kunne sakene dine, og da går det bra. Så jeg sittet langt på natt og leste tunge papirer og tenkte at nå gjør jeg som Gro sier. Jeg tror at altså, å være politiker er hardt arbeid. Man kan liksom ikke komme noe raskere gjennom å forsøke å ta snarveier. Altså, det blir avslørt. Det holder ikke. Man jobber med alvorlige saker. Velgerne er kloke mennesker. Og hardt arbeid som de fleste andre yrker. Og så skal man lykkes som snekker, eller skal man lykkes som lege, eller skal man lykkes som noe annet her i livet, skuespiller, så må man jobbe hardt, øve, trene, kunne sakene sine, og sånn er det også politikken, og det lærte jeg Gro. Du har jo vært statsminister nå i noen år, og du har vært statsminister i det som kanskje ble den mest krevende perioden i vår moderne historie i alle fall. Når du tenker tilbake til 22. juli, to år siden. Hvordan opplevdes det å være leder for Norge i den settingen som oppstod der? Det jeg tenker på når jeg tenker på 22. juli, det er at det først og fremst handler om de menneskene som mistet livet. Og det handler om deres nærmeste som mistet sine kjære. Og så handler det om veldig mange mennesker
som ble hardt skadd og som kommer til å leve med harde skader resten av sitt liv, synlige og usynlige. Og så tenker jeg på sorg og brutalitet og vold. Så det er mørkt. Men samtidig er det noe lyst ved 22. juli. Fordi det utløste noe av det fineste man kan tenke seg i det norske folk. Nemlig omsorg, omtanke, en nærhet og et fellesskap som jeg vet at veldig mange av de som ble rammet setter veldig stor pris på, og som fikk fram det beste i Norge. Og det, den nærheten, det at vi følte at vi alle ble rammet, at alle ville hjelpe, at alle ville være til stede, at folk gikk i rosetog, at folk var en del av et fellesskap, det er en kjempeverdi. Og det er noe som står der litt uavhengig av hvordan alt annet har gått senere og sånn. Så jeg føler også at Norge håndterte det grusomme med en verdighet og en varme som det står veldig stor respekt av, og det var på en måte hatet som ble besvart med kjærlighet, og det kommer til å være der som en viktig del av vår historie. Er det noe som gjenstår i bearbeidingen av dette som ikke har fått fullført, føler du, eller hva har man lært av det som skjedde? Altså igjen, det gjenstår jo at for mange mennesker vil dette være en vond del av deres liv, resten av deres liv. Så det vil på en måte aldri bli ferdig, vil aldri være noe de kan legge bak seg. Resten av Norge har kommet til en slags normalitet, fortsetter, og kunne selvfølgelig ikke fortsette å gå i rosetog hver dag etter 22. juli. Så tror jeg nok liksom at alle disse prosessene, ikke sant, rettssaken, 22. juli-kommisjonen, stortingsbehandling av det er jo ferdig, så de delene er over. Men vi vil fortsette i mange år å arbeide med beredskap, med sikkerhet, og det vil være med Norge, vår historie, vår identitet, veldig mange år fremover, fordi det formet oss som nasjon. Mm. Hva er din visjon videre nå for Norge og de fire nye årene som du jobber for? Det er at Norge skal være et land som kjennetegnes ved å være både rettferdig og mangfoldig. Jeg synes at noe av det fineste i Norge er at vi er et land som greier å dele mer rettferdig, passe på at alle er med, og samtidig være et mangfoldig samfunn. For ofte så tror man at man må velge mellom enten at det er likhet og rettferdighet, eller mangfold og skaperkraft. Erfaringen fra Norge er at fordi vi er ganske gode til å dele, så blir vi også ganske gode til å skape. Erfaringen fra Norge er at fordi mange får utdanning, mange er med, så blir vi også et veldig fargerikt og flott og spennende land. Mm. Og det synes jeg er veldig fint. Du reiser jo rundt nå over hele landet, og du får jo se det på nært hold. Er det noe spesielt du forbinder med den regionen du besøker nå, her på Haugalandet? Ja, det jeg forbinder med denne regionen her er jo en optimisme og en tro på fremtiden, og tro på at det går an og at det er mulig å få til ting, og her får man til masse. Det er jo fantastisk vekst. Det er altså bedrifter startes, kulturen blomster, mennesker får til masse. Og det liker jeg. Jeg liker å være et sted hvor folk ordner opp, får til ting og gjør ting så fint som man får til i den delen av landet. Da vil vi i hvert fall si tusen takk for at du tok deg tid til å være sammen med oss her i kveld. Og så ønsker vi deg lykke til med innspurten nå i valgkampen. Ja. Og den 9. september så er det valg, og vi ønsker alle våre seere et godt valg. Tack för oss.